Utrolig hyggelig. Utrolig hyggelig. Det var masse folk her som vi ikke har kjent før. Hils på. Det er så mye fine folk her, altså. Hva sa du? Du enig? Enig i hva da? I at det var mye fine folk her. Det er noen bra folk her. Hei, mamma. Hva var det kuleste det? Det var mange acts og opptredende her. Når var det jeg fikk mest gåsut? 1, 2, 3. Sigrid! Hvorfor det? Hun er rå. Hun er rå. Det er helt nydelig. Dette tvillingen min, Tarjei. Tvillingen min, David. Eller ja. Ja, men dette var bra, bra opplegg. Nå skal vi videre. Hva skjer nå? Er det etterfest, er det ikke? Eller ettershow? Jeg ble ikke invitert på det. Ikke heller? Nei. Oi, vi er ikke invitert. Nei. Jeg tror vi må... Snikke oss inn. Ja, snikke oss inn. Vi må finne en plan. Ha en fin kveld, gutter. Kos dere.